det var han Lundby, eller hva det var, han satt igjen med én ting. Tenk med navnet innskrevet i livets bok. Det er bare Jesus. Bare Jesus. Bare Jesus. Vi har ingenting å skryte oss av. Takk, Herre Jesus, for denne morgenen formiddagen. Takk for vi har bare Jesus. Det er det vi, Jesus, som er grunnen til at vi samles her. Det er du som gjør at vi er oppegående. Det er du som gjør at vi har fått glede og visshet i hjertet. Det er du, de skyld at vi har det så bra. Det er de skyld at alle er helbredet som er over Jesus. Det er du skyld i alt, Jesus. Gud, ikke feil noen ting. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg bruker disse årene med sangen, Jesus, at tenk akkurat vi er sammen her. Det er ingenting verdt på sokken, det er ingenting verdt hvis ikke du hadde dødd på korset. Hvis ikke du hadde oppstått, hvis ikke du hadde gjennomrettet alt. Takk, Jesus, for det du har for oss i dag. Takk for solfri. Takk for alt som skal skje. Takk for Mathias som styrer spaken bak når det er liv. Vi er så avhengige av det. Takk for Ellen og Tormod og Dag som stiller seg opp. Takk for Ole Sofie som skal stille seg opp og synge her. Halleluja. Så vil jeg over på nytt igjen. Vi minner deg om Ole Ester og Svanhild og Gunnar. For det som blir gjennom oss. Er ut Ester er syk. Vi bare løfter dem opp for deg. For det har vi lovt. I Jesu navn. Vi løfter dem opp på deg i Jesu navn. Kom igjen og løse i Jesu navn. Takk, Jesus, for å være nede i jobbet og bli til svar på bønnen. Amen. Vær sikker og sånn litt om til Jesu god. Jesus. Det er som vi er kommet. Ikke gjør det.
Er det den jeg får lov å bruke nå? Ja, den som er strøm på. Takk, Jesus. Søndag. Sønnens dag. Altså, jeg kaller det for sønnens dag. Og det betyr at hele den dagen, den er sånn, altså, hele uka er jo sønnens. Men søndag er helt spesiell. Den er bare så utrolig, liksom dette her med å sette av tid, bare til å være sammen med Gud, på en helt annen måte. Altså det er noe med at vi setter fokus, og sånn som jeg kan gjerne gå på 3 møter på en søndag. Fordi at det er sånn, det er mange som sier nei, det er for tidlig, eller det er for sent, og det er alltid mye sånn med klokkeslett og sånn. Og så sier du, ja, men kjære venn, det er jo sønnens dag, det er jo en glede å bare være sammen med Guds folk. Det står jo ikke i Bibelen at det er sønnens dag. Altså, det gjør jo ikke det. Men jeg har, for meg så er det liksom, denne dagen er liksom den dagen som jeg virkelig liksom prioriterer å sette av. Alltid, uansett hvor mye jeg har å gjøre i andre ting. Vi har jo et liv utenom. Ikke sant? Du har hørt om å klippe plen og sånn når det er, ikke sant? Snømåking, bla bla. Det er ikke alltid nødvendig på en søndag. Hvis du føler deg fordømt nå, så vær så god. Neida. Jeg skjønner jo det at når folk jobber hele uka, så har de sine måter å gjøre ting på. Det er ikke det. Men det er noe med det å bare sette av tid med Gud. For dere som har vært her i helga, så har jo helga vært veldig alvorlig. Den har vært veldig dyp, den har vært veldig utfordrende, den har vært veldig på at Gud setter oss på valg. Og det er jo noe av det som jeg opplever, at hele Bibelen, den utfordrer oss til å ta Gud på alvor. Og det at vi faktisk nærmer oss, vi er nærmere enn noensinne Jesu gjenkomst. Nærmere enn noensinne. Og det at vi leker ikke menighet. Vi leker ikke kirke. Dette her er blodig alvor. Og det er noe med at vi må våkne opp. Og Gud kommer til å riste i oss igjen og igjen. Og det er noe av oppdraget. Vi driver ikke med kosekristendom. Mennesker dør der ute. Rett og slett. Det er blodig alvor. Så helgen har vært veldig sånn... den har vært veldig sånn... Men jeg har kjent på Guds nærvære, så man har kjent litt alvoret komme over seg. Sant? Mennesker har gått ned på kne, mennesker har virkelig berørt Guds hjerte på en helt spesiell måte. Og jeg tror at de menneskene som har hatt muligheten til å være med på resten her, jeg tror at det som Gud har lagt inn der, jeg tror det at det kommer vi til å se frukt av fremover. På en helt spesiell måte. Jeg tror det. Fordi at når Gud putter noe inn, så blir det vekst. Mine ord, de bare, men når Gud legger sitt til, så er alt mulig. Men jeg hadde lyst til liksom at jeg skulle bare liksom lette litt da. Ikke sant? Jeg vet ikke hvor mange som har fått med seg plakaten. Plakaten for denne helgen, det står 3:16. Og så tenker folk, ja, har du glemt liksom, skal det ikke være Johannes 3:16? Skal det ikke være, er det bare 3:16? Og jeg fikk jo spørsmål om det ganske kjapt også, men det var liksom bare, altså når jeg tenkte på denne helgen her, så tenkte jeg bare 3:16. Og jeg tenkte ikke sånn grunnig, jeg hadde ikke en svær preken på det liksom, jeg bare tenkte, ja, 3:16, det er overskriften over helgen, punktum. Og da, ja. Så dergo så tenkte jeg at vi skulle titte litt på 3:16. Er det en sånn grei innledning? Ja. Skal vi se, da må jeg ha på brillene. Og hvis du har Bibel,
Eller noe lignende. Nå flyr kronblandet rundt her, så det... Ja, ja. Så vi starter jo, vi tar Nytestamentet da, for det er liksom litt mer, vi kan godt være litt nytestamentlige, synes jeg. Det gjør ingenting. Og da starter vi selvfølgelig da i Matteus. Og da er det selvfølgelig 3:16. Ikke sant? Ja. Matteus 3:16 sier: «Da Jesus var blitt døpt, steg han straks opp av vannet, og se, himmelen åpnet seg for ham, og han så Guds ånd stige ned som en due og komme over ham.» For et møte! Tenk deg, for et møte! Himmelen åpnet seg for ham, og den har ikke lukket seg heller. Den er åpen. Himmelen åpnet seg for ham, og han så Guds ånd stige ned som en due og komme over ham. Så kan jo du lese før og etter, men det har ikke jeg tid til. Da skjønner du at du skal til Markus, sant? Bare sånn. For at du liksom skal få lov å bare ta en liten sånn, ikke fullt så alvorlig, liten reise. Markus 3:16. Hva står det der? Ja, det var jo et interessant vers. Simon, komma, som han ga navnet Peter. Ja. Simon ble jo en utrolig viktig brikke i den planen Gud hadde. Og Simon, han het jo ikke Peter. Men Jesus ga han det navnet. Og det var for å, rett og slett, altså, det var en jødisk skikk å gi et nytt navn til mennesker som hadde hatt en livsforvandlende opplevelse. Det Gud ga han navnet Peter ved Jesu munn, selvfølgelig. Gud ga han det navnet for å markere hvem han egentlig var. Oppdraget. For å gi han en ny identitet. Han var ikke lenger Simon. Han skulle ha dette navnet som han skulle bære, som skulle markere hvem han egentlig var. Ikke sant? Det har noe med det at hvis du greier å ta med deg den, eller plukke med deg den, at når vi kommer i navnet Jesus, når vi er i Kristus, så kommer vi, og vi på en måte, «Morn, jeg heter Jesus», det er ikke fullt så voldsomt, men vi kommer i navnet, og i navnet Peter, så hadde Peter en helt annen autoritet, fordi Gud hadde gitt han det. Så ergo så er det et utrolig sterkt vers. Simon, som han ga navnet Peter. Vi går videre, vandrer videre. Lukas evangelium. Mhm. Ja. Skal være glad jeg ikke begynte i første Mosebok, du. Nei, det var det. Var mye verre. Ja. Lukas 3:16. Da svarte Johannes dem alle og sa: «Jeg døper dere med vann, men han kommer som er sterkere enn jeg. Jeg er ikke engang verdig til å løse skoremmen hans. Han skal døpe dere med den hellige ånd og ild.» Ja, det er den 3:16 det. Ha, den liker jeg. Den er naglet fast i all evighet. Mm-hmm. Trenger jeg å preke om det? Du vet hva det betyr, sant? Jesus er den som døper i hellige ånd. Jesus er den som døper i ild. Takk, Jesus. Det er blar og blar, det. Takk, Jesus. Du skjønner at vi da skal til det kjente verset. Johannes. Ser du at det er en sammenheng i disse tingene? Ser du det? Det er en litt, jeg kan si, altså, det er jo ikke sånn du egentlig skal lese Bibelen, men jeg bare har lyst til å bare ta denne vinkelen her, bare sånn for artighets skyld. Johannes 3:16. For så, står det i min Bibel, har Gud elsket
verden. At han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Nøkkelvers, nøkkelvers. Vi går litt videre, vi gjør ikke det. Dette her er såkalt innledningen. Vet ikke om du har sett en sånn innledning før? Har ikke jeg, men det gjør ingenting det. Apostlenes gjerninger. 16. 3, 16. Der står det. Og ved troen på Jesu navn. Der kommer navnet igjen. Har dette navnet gitt styrke til denne mannen som dere ser og kjenner. Troen som var virket ved Jesus har gitt ham full følelighet tilbake, slik dere alle kan se. Hele veien. Jesus, Jesus. Ved troen på Jesu navn finnes ikke noe annet navn. Finnes ingen andre som kan føre deg inn i det som Gud har annet enn navnet Jesus. Vi løper etter mennesker, vet du. Og til og med noen som løper etter meg, jeg skjønner ikke at de ikke skjønner at de ikke skal gjøre det. Jeg kan jo løpe vill. Jesu navnet. Eneste du skal knytte mennesker til er Jesus. Aldri til deg selv. Du skal gjøre disipler, men du skal aldri knytte mennesker til deg selv. For da blir de skuffa. Altid. Oi. Romebrevet 3:16. Ouch. Oi. Ja, den er jo ikke til oss. Ødeleggelse og elendighet er det på deres veier. Oi. Ja, det er faktisk de menneskene som ikke har Guds frykt. De menneskene som ikke kjenner Gud, det kan også være kristne, som faktisk ikke kjenner den sanne og levende Gud, som ikke har den rette Guds frykt. Det de gjør er det at de har en annen kilde, og det som er frukten av det de gjør, det er splittelse, det er herskemetoder, det er manipulasjon, det er masse forskjellige ting som skaper ødeleggelse iblant oss, og elendighet. Faktisk. Så det er like alvorlig det, at det faktisk finnes sånne type ting. Men vi forter oss forbi, gjør vi ikke det? Da går vi videre da. Hva kommer etter romerne? Korinterne? Ja. Fortsatt 3:16. Den er jo kjempe. Men i lys av det som var i forrige verset. Har du glemt allerede hva det stod der? Ja, de som har Guds frykt og de som ikke har det, og så videre. Ja. I lys av det, vet dere ikke at dere er Guds tempel, og at Guds ånd bor i dere? Jeg husker, jeg var helt nyfrest, og jeg røyka som en skorsteinsfeier. Jeg røyka. Jeg tente på den ene med den andre. Det var ille. Og jo mer folk sa at jeg måtte slutte, jo mer røyka jeg. Det var, loven, det er som bensin på bålet. Vet du hver gang du sier, skal ikke? Kjære vene, da kan du være helt sikker på, da gjør du det. Og dette verset her, det slo meg i panna hver eneste gang. Jeg prøvde, og jeg tenkte, kjære vene, jeg kan jo ikke fylle dette tempelet med nikotin. Og jeg kjente så tidlig, ingen som egentlig preka for meg, men jeg bare kjente, jeg kan jo ikke fylle tempelet mitt med hva jeg vil. Jeg kan jo ikke bare putte ting inn her som jeg, som er på en måte skadelig for meg og sånt. Jeg har ikke noe rett til det, fordi at vi er faktisk et tempel for den hellige ånd. Og når Guds ånd bor i oss, så kan vi ikke ha begge deler. Det går ikke det. Altså, og når du sier at jeg er død med Kristus, jeg lever ikke lenger selv, og så videre sånn. Ja, er du død, så er du død. Altså, jeg beklager. Du har ikke noe stemmerett. Det er ikke noe demokrati der. Ikke det helt tatt. Og dette her verset, det slo meg hele tiden, og jeg kjente meg så fordømt av det. Jeg kjente meg så fordømt. Solfrid, du er et tempel. Og det
jo ikke noe sånn at jeg mener jo ikke, altså jeg skjønner jo at folk underveis, og jeg var jo underveis, og heldigvis så ble jeg møtt med veldig mye nåde. Masse nåde. Altså jeg lukta jo som en skorsteinsfeier, eller var et eller annet, det var verre enn det. Jeg lukta som et askebeger, jeg fikk lov å be for syke og alt mulig, og ting skjedde. Så Gud var god. Det var jo ikke det. Men jeg kjente at, vet du hva, vi kan ikke leve i to verdener. Du kan ikke både være fylt av ånd og ild, og så begynne å snakke en hel haug med skit, og skape splittelser og alt mye sånn forskjellig, og så gå rundt og si, ja, vet du ikke at du er et Guds tempel, Solfrid? Ouch. Mm. Ja, men Guds ord fordømmer ikke. Mm. Ja, men når du leser ordet, så leser det deg. Vi hopper forbi. Og du, verden har mange ord i Bibelen, vi bare hopper forbi. Vi vil gjerne bare ha de gode, vet du. Disse herre som får oss til å kile på ryggen, de liker vi. Ja, andre går inn til bredd da. Står det der da. Her er løsningen, vet du. Hele løsningen. Men når de omvender seg til Herren, blir dekket tatt bort. Vi må ta neste vers, synes ikke det? Det var så nydelig. Men Herren er ånden, og der Herrens ånd er det frihet. Takk, Jesus. Hvilket dekke er det som blir tatt bort når du snur deg rundt til Jesus? Det er alt av løgn, alt av frykt, alle disse tingene. Når du snur deg bort fra det som er viktig for deg i denne verden, og vender deg mot ham, så blir sløret tatt bort. Og dette sløret, det oppstod egentlig da Moseloven og reglene og budene ble satt. Da kom dette sløret, da kom dette forhenget, da kom dette her. Hver gang det står faktisk det at hver gang loven blir lest opp, så blir sløret lagt for øynene på folk. Men i Kristus er sløret og dekket tatt bort, og vi ser han klart og tydelig. Så når de omvender seg til Herren, blir dekket tatt bort. Vi kunne gått videre, skal vi? Skal vi ta et par til? Jeg husker ikke helt hva som står. Hæ? Ja, du mener vi må ta Galater nå? Ok. Galaterbrevet 3 og 16. Der står det. Men løftene ble gitt til Abraham og hans ett. Han sier ikke «og til dine ettlinger», som om det gjaldt mange, men som når det gjelder «en» og «din ett». Og dette er Kristus. Hva betyr Kristus? Den salvede. Den salvede. Han var salva med Herrens ånd for å forkynne et gledens budskap, for å sette mennesker i frihet og så videre. Sånn. Vi får ta i fes her nå, da, så får vi bremse litt. Vet du, jeg er sikker på at dere hadde sittet og sagt, ta et eller. Det er litt, det er lov å ha liksom litt sånn lettere stemning i dag. Ja, Efeserbrevet. Yes, amen. Ja, yes, amen. Ja. Takk, Jesus. Yes. Ja. Paulus ber for oss. Jeg ber om at han, etter sin herlighetsrikdom, ved sin ånd, må gi dere og styrkes med kraft i det indre mennesket. Halleluja. Jeg må ta neste også. Jeg må det altså. At Kristus må bo. Ved troen i deres hjerter, for at dere rotfestet og grunnfestet i kjærlighet, vi fortsetter sammen med alle de hellige, kan være i stand til å fatte hva bredde og lengde, høyde og dybde her er, og at dere må kjenne Kristi kjærlighet som overgår all kunnskap, så dere kan bli fylt til hele Guds fylde. Jeg må jo stoppe et sted. Jeg stopper her. Det handler bare om Jesus. Det handler bare om at vi får livsforvandlende møter med han, og at vi blir plassert inn i navnet Jesus. Inn i Jesus Kristus, inn i den salvede. I ham. Det er det eneste stedet hvor man opplever at man har godkjennelsen til å gå like inn i helligdommen. I Kristus.
i Kristus. Og når du i han, og han i deg, så står det, da kan du be om hva som helst. Ikke i ditt navn, men i hans navn. Så kan du be om akkurat hva som helst. Men du skjønner det, at vi har misforstått det. Vi har tenkt det at ja, men da kan vi be om bil og båt og hytte og alt mulig sånn forskjellig. Men du skjønner det, når du i Kristus, så står det, da har du Kristi sinn. Da tenker ikke du på verdslige ting da, for da tenker du på det samme som han. Og når du begynner å be i takt med han som har tatt over hele systemet ditt, når du begynner å be en bønn som etter Guds vilje, når du ber i takt med den hellige ånd, du et tempel for den hellige ånd, Gud har gudstjeneste her inne til enhver tid, Jesus på tronen i hjertet ditt, det er et evig alter der inne, det konstant en gudstjeneste der inne, og når du samarbeider med han som bor i deg, når du i han og han i deg, når du ber da, så ber du ikke om knapper og glansbilder, når du ber da, så ber du ikke om å få en ny Mercedes, når du ber da, så ber du faktisk skje din vilje. Da ber du på en sånn måte at du koblet på han som din kilde til alle ting. Og da har du ikke lyst på masse verdslige greier. Du står og søk først Guds rike, og skal du få alt andre i tillegg. Det ikke noe, jeg trenger ikke å spørre om det jeg trenger. Gud vet jo hva jeg trenger. Jeg har jo aldri penger, men jeg mangler aldri noe. Og har jeg så gir jeg det bort. Må ikke prøve å gi meg penger, jeg gir det bort med en gang så fort jeg kan. Det ikke mine penger i det hele tatt, eller hva det for noe, for det tilhører Gud. Du kan jo godt prøve å gi meg penger, da, så jeg kan få lov å... så jeg kan få lov å velsigne noen. Ja. Jeg skal ikke nekte deg det hvis du kjenner at tempelet ditt fylles av gi penger til Uganda, eller et eller annet sånt. Jeg skal ikke nekte deg det. Men du skjønner tegningen. Det noe at hvis dere blir i meg, da be om hva dere vil. Hva dere vil. Hva betyr det å være i Kristus da? Har vi skjønt hva det betyr i det hele tatt? Å være i navnet. Navnet hele Jesus. I Jesu navn har denne mannen blitt frisk. I Jesu navn, det ved navnet Jesus. Ved navnet Jesus, det jo klart det at, ikke sant? Hvis du klarer å forstå hva det betyr å være i ham, så vil du se, altså om jeg hadde hatt... Tenk på en måte da. Nå det jo ikke noe kork på denne. Tenk. Denne her, hva heter det for noe? Mugge, takk. Ja. Har du ikke sånne? Nei, vi har ikke sånne. Vet du. Nei, vi har ikke sånne. Vi har liksom, kanskje vi har annet navn på. Det noe med dialekten. Neida, jeg blir litt ivrig, skjønner du. Og da glemmer jeg norsken min. Så jeg født norsk, så jeg veldig norsk. Men la oss si at denne mugga Kristus. Sant? Det Kristus. Ja. Og det som inni der, det da ikke hellig ånd. Du veldig åndelig akkurat nå. Ja. Det som inni der deg. Det du i Kristus. Og i det øyeblikket kan du si at når du i Kristus der, du inni der, du skjønner at du inni han nå, inni der. Ja. Og så Kristus mugga. Alt det mugga gjør, gjør du. Sant? Hvis du, hvis da denne mugga blir satt her, ikke sant, da du satt her. Sånn? Det utsatt og bortsatt og innsatt og alt det der. Ny idé. Denne mugga blir plassert her borte, så du der. For du i ham. Har du hørt om ferdiglagte gjerninger? Har du hørt om han som går foran deg? Ikke sant? Så lenge du i ham, så bare hviler du i ham. Jobber vannet noe særlig? Gjør ikke det? Når du plassert i Kristus, så beveger du deg i ham, i navnet, i mugga. Du må ikke komme da i muggas navn, det blir feil. Men altså, det veldig dårlige bilder da, men det var liksom det beste jeg kunne greie å få. Altså, det noe med det at, kan du si, Kristus han fra evighet av. Så når du var, ikke sant, hele veien, du påtenkt fra evighet av. Helt fra evighet av så du påtenkt. Det var ikke sånn plutselig en dag så var det noen som fant ut at det skulle bli kjærester, og så var du påtenkt. Nei, du var påtenkt av Gud.
fra evigheten. Kristus hadde sin plan. Så ser vi Kristus gjennom hele Gammeltestamentet, men vet du, han er den som er, ikke den som var. Han er. Moses får beskjed når han spør, hvem skal jeg si har sendt deg? Du skal si, jeg er, har sendt deg. Så Gud er utenfor tid, utenfor sted. Så i det øyeblikket du begynner å tenke på at du er i Kristus, skal du vite, du var med, skjønner du, gjennom Kristi lidelser. Du var med i piskinga. Du var med da han ble hånet og slått. Du var med, for du var i Kristus, for du var allerede påtenkt. Gud hadde plassert deg i Kristus. Og du var med på korset. I ham. Du var med på korset. Så det står, jeg er korsfestet med Kristus. Når skjedde det? Jo, for du var i ham. Når han ble korsfestet, så ble du korsfestet. Du er korsfestet med Kristus. Du lever ikke lenger selv. Og når han døde, så døde du med ham. Og når han sto opp igjen, så sto du opp igjen med ham til å leve et nytt liv. I ham. Og når du lever ditt liv nå, så lever du ikke lenger selv. Du lever i Kristus. Og Bibelen sier du har Kristi sinn. Du har fått alle gaver. Alt har du fått med ham. Du er i ham. Så når du beveger deg, så kan du bevege deg i egen kraft, ja. Men det er mye bedre å hvile i ham. Tror du han får bønnesvar? Når Jesus ber, og du sier ditt amen med han, og du taler i samme sinn, i samme tanke, på samme måte, så vil du se at Gud sier, la det skje. Og alt skjer i Jesu navn. Fordi du er i Kristus, i Gud. Og da er du ikke interessert i tomme ting. Det skjer noe med deg som gjør at du vil det han vil. Du ønsker det han ønsker. Du lengter etter å være sammen med han. Du lengter etter å vise folk at hallo, dette er ikke snakk om religion. Dette er snakk om en relasjon. Dette er ikke snakk om at Solfrid skal være så flink og komme inn med sine bønneramser og ha sin aftenbønn og alt dette greiene her. Sånn. Det er ikke snakk om det i det hele tatt. Det er snakk om at jeg er i Kristus Jesus, og gjennom han så kan jeg gjøre hva som helst. Gud til ære. Vannet kan ikke skryte av, vet du, nå bar jeg meg selv av stedet. Det går ikke det, for det nytter ikke. For når du er i mugga, så er det mugga som bærer deg. Ja, du, altså, det er et veldig teit bilde, jeg skjønner det, men altså, det er det beste jeg klarer å komme på akkurat nå. Jeg tenker, skjønner vi at vi er i ham? Jesus, han døde, står for i seg selv å skape et nytt menneske, for å samle alt til ett i Kristus. I Kristus. I navnet. Du er i navnet. Skjønner du det? Jeg skjønner ikke egentlig, men jeg prøver å late som. Jeg prøver å skjønne det. Fordi at det er så ubegriplig for meg. Men det er fordi at det er ikke menneskelig. Dette her er Gud. Dette er Guds tanker. Dette er Guds måte å tenke på. Og vi skjønner det ikke med hodet. Men vi er i han. Så når vi kommer i navnet, så trenger du nesten ikke å si i Jesu navn når du ber en gang, for du er i navnet. Du er navnet på to bein som går, og i det du beveger deg, så er det Kristus i deg, og gjennom deg, og du i ham. Og når du da ber, så kommer du med hans autoritet, han som er kongenes konge og herrenes herre. Du kommer med den. Men jeg beklager hvis du tror at du er veldig flink som kristen. Du er ikke det. Du får det ikke til. Det er bare Jesus. Han skal all ære i all evighet, alltid. Og vi tenker, ja, hvis jeg bare ber sånn, og gjør ditt, og gjør datt. Nei, bare koble deg på Kristus. Ja. Sett deg ned i ham. Ja. Og la han få lov til å bære deg inn i alle disse situasjonene som du trenger. Ja. Så jeg hadde en periode, vet du, jeg tenkte, å Guriland, jeg må jo løpe hit og dit, jeg må gjøre alt mulig, for jeg må jo få gjort Jesus kjent. Jeg ble så sliten. For det var i Solfrids kraft. Jeg elsket jo Jesus. Jeg ville jo at han skulle være fornøyd med meg. Og jeg tenkte jeg måtte jo fortelle en hel verden. Jeg ble så sliten. Skikkelig sliten ble jeg.
Men så etter hvert som jeg begynte å få undervisning om akkurat det her, om det her med å være i Kristus, og begynte å skjønne mer og mer av det, at det har noe med å arbeide for å komme inn i hvilen. At det er ferdig. Ferdiglagte gjerninger. For at vi skulle vandre i den. Ikke løpe, ikke stresse. Og det jeg merker er at jo mer jeg fyller meg med disse sannhetene som skriften sier på det, så ser jeg det at ting kommer til meg. Det kommer til meg. Rett og slett. Jeg tenker mange ganger, så tenker jeg, kjære Jesus, jeg må få bedt med noen til frelse, for det, liksom, ja, det er jo flott at de blir helbrede og alt det der, men altså, jeg vil ha en ny skapning, jeg vil ha et menneske som skal til himmelen. Altså, om de halter inn i himmelen, det gjør ingenting, bare de er frelst først og fremst. Det er liksom, få dem frelst, få dem født på ny, og så kommer Jesus på innsida, han er jo doktoren allikevel. Så han fikser det der. Og så er det sånn, men så kaver jeg meg opp der, for jeg tenker, kjære venn, jeg har ikke bedt med noen til frelse på kjempelenge. Og så kjenner jeg, nei, og jeg kjenner jeg får abstinenser. Ja, men jeg gjør det, men det er fordi jeg er skrudd sammen sånn som jeg er, sant? Jeg får helt abstinenser, for jeg vet at det er noe som er en bønn etter Jesu vilje, er jo at vi skal føre mennesker inn til Faderen. Få mennesker inn. Så jeg kjenner på det at jeg får abstinenser. Rette typen abstinenser. Det er en bra type. Jeg kjenner meg ikke fordømt eller noe som er sånn, men jeg bare tenkte, Gud, jeg må bare få, liksom, ja. Og sånn som nå, kjære Jesus. Jeg var jo så velsignet, jeg fikk muligheten til å reise til Israel i våres. Og reiste med en sånn kjempegjeng, det var veldig, veldig spesielt og fryktelig slitsomt. Altså, møtene var helt enorme. Det var helt nydelig. Altså, være på båt på Genesaretsjøen sammen med folk som virkelig er koblet på Gud. Det bølga både innvendig og utvendig, da skal jeg bare si det. Altså. Det var helt nydelig med lovsang ute på der og alt. Altså, disse tingene. Men dette her med å fly og se enda en stein og enda en stein og enda en stein. Jeg holdt på å bli gæren, altså. Jeg orker ikke å se flere steiner nå. Det var spennende første dagen og tredje dagen og kanskje fjerde. Og etter det så var jeg lei. Jeg tenkte jeg gadd ikke å ta bilder en gang. Jeg kjente bare, ja, men, altså, ja. Men møtene, det var gøy. Vet du, altså, da blir det sånn at det, altså, jeg elsker jo historie og alt det der, så det var ikke det, men det var slitsomt. Wake up call at 6:45. Takk skal du ha. Jeg la meg liksom klokka ett. Det var ikke noe særlig. Det blir jo, må jo ha ferie fra ferien. Men så kan du si at da hadde jeg vært der, hadde jeg bare vært sammen med kristne folk. Bare kristne folk. Du blir litt lei av dem. Jeg beklager, altså. Jeg blir litt lei av å bare være sammen med kristne folk. Jeg synes det kan være utrolig slitsomt noen ganger. Det er bare meg, da. Men i hvert fall, jeg tenkte, kjære Gud, liksom, ja. Det mangler noe her. Og så skulle vi på fly hjem, da. Og jeg hadde egentlig ikke tanke for, liksom, noe som helst. Jeg tenkte, ja, jeg skal reise hjem da, så er jeg sikkert en del av denne gjengen, og jeg så jo, de kom jo med sine bibler og sine t-skjorter og alt det der. Jeg hadde vel t-skjorter på, jeg også, tror jeg. Og jeg tenkte, ja, ok, sitter jeg da sammen med mye av denne gjengen her, og flott og fint, og ja, det blir sikkert fint. Og så midt inne i den der, så hører jeg en fyr, der. Og jeg tenker, å nei. Og denne mannen er jo da så ikke full av Hellig Ånd. Han var full av noe annet. Han var jo ikke full av demoner heller. Slapp helt av. Det var ikke det heller. Neida, av det der blanke, noen ganger brune stoffet, som gjør at du blir ganske på en snur. Ja. Og hvis jeg skal oversette det, så er det alkohol, altså. Ja. Som hvis du skal ha det inn med teskje. Ja. Han var full som en alke. Og han hadde innebygd baryton og litt tell inni et fly. Med en gjeng med slitne mennesker som skal fly hjem fra Israel. Og han havna da midt imellom meg. Og en sånn der skikkelig sånn bibelsnelle. Unnskyld, jeg kan ikke. Ja, du skjønner hva jeg mener. Altså, herlig. Men hun kunne ikke norsk, det kunne hun jo ikke heller, for hun var utlending. Men altså, hun kunne jo ikke, ja. I hvert fall,
Og masse andre sånn rundt som var kristne, men ikke alle og så videre. Og han hadde jo en stemme som bare brøla over hele flyet. Og jo mer han da helte på dette glasset, jo mer. Og jeg tenkte, åh, Gud. Men så tenkte jeg, ja, men det er jo dette her jeg trenger. Jeg snakker om at det kommer til deg, liksom. Og så tenkte jeg, ja, ok. Så jeg begynner å prate med henne og prate med henne. I det hele tatt, han kunne liksom litt tysk og litt engelsk, han var egentlig litt, ja, men vi fikk noe prata på et vis. Og jeg får lov til, og for han spør jo ikke sant, litt sånne ting, og jeg spør, og diverse, så åpner denne mannen hjertet sitt fullstendig. Fullstendig. Han forteller om situasjonen sin hjemme, han forteller om sorgen sin i forhold til kona, hva han jobber med, og sånne type ting og tang. Og en lang historie kort, jeg får lov å be med han til frelse. Der. Det kom til meg. Det kom bare til meg. Og så når det kom, så tok jeg sjansen. Og tok muligheten, og tok det imot. I stedet for å løpe etter han på flyplassen. Å, der har vi en sånn fyr, han må vi se å få frelst. Nei, så vet du, så kommer altså bare dette til meg. Og jeg får muligheten der. Og han er jo såpass høylytt at alle de andre rundt også fikk vel muligheten. Og jeg ber med han til frelse, og tårene hans renner, og han bestiller ikke noe mer alkohol, og han sitter der og så klar i øya, og så utrolig vakkert. Vi sier ha det, utveksler litt informasjon, og så går jeg og setter, for det skulle være en mellomlanding. Og så sitter jeg der og tenker, kjære Jesus, hva var det jeg fikk lov å oppleve nå? At det kom til meg, sant? Og så ser jeg en fyr som kommer gående bortover gatene. Helt der, kikker. Så kommer han bare bort og stiller seg rett framfor meg. Det er denne samme mannen. Han hadde leita etter meg. Han oppsøkte meg, for han skjønte hvor jeg skulle videre. Og han måtte bare fortelle det at han var så glad. Han var så takknemlig. Han var så glad fordi at han hadde fått lov til å møte noen som tørte å fortelle ham om Jesus. Og han gråt, og han var så lykkelig. Som en liten unge. Og jeg tenker, det er jo bare ved at vi er i Kristus. Vi bare går, vi. Og er. Og så kommer det til oss. Men når det kommer til oss, så må vi gripe det. Ikke sant? Når du kommer inn i et rom, så har du med deg Jesus. Det er som om han selv skulle komme inn. Du representerer hele himmelen. Du er en ambassadør for Kristus. Du kommer i navnet. I navnet Jesus. Og når du da taler, så taler du i hans navn. Og derfor er det så utrolig viktig hva du taler. Uansett hvor du er. Jeg snakket med en nyfrelst nå, og han spurte meg, Solfrid, for du må undervise dem etterpå, vet du. Du må jo følge opp. Solfrid sa, kan djevelen høre tankene mine? Nei, sa jeg, det kan han ikke. Men det er i det øyeblikket du setter stemme på, og taler det ut, da snapper han det opp med en gang. Men han kan ikke, han kan putte tanker inn, han kan viske løgner i øret ditt, og foreslå ting, og komme med tanker, men han kan ikke lese tankene dine. Det kan han ikke. Men i det øyeblikket du slipper ut det du har på innsida, hvis du tenker, ja, kjære venner, for en sink i trafikken, og kjære venner, i det øyeblikket du slipper det ut av din munn, det er det som kommer ut av et menneske som gjør det urent, ikke det som går inn. Det som du slipper ut av din munn, det skaper noe, fordi du er i Kristus, du er i navnet, du er i han. Så når du taler, enten det er negativt eller positivt, så skaper det noe. Derfor så må du være så forsiktig med hva du sier. For det du sier skal være noe som er rent, som løfter, som velsigner, som holder Guds ære oppe. Du skal ikke tale fordømmelse, du skal ikke tale harde ord til en eldre mann eller kvinne. Eller så. Altså disse tingene. Jakobs brev snakker om hva du taler ut. Så jeg sa til han, men Gud,
vet tanken din. Gud vet hva du tenker her inne. Gud vet absolutt alt. Og da, så han rygget liksom litt bakover i sofaen, mer eller mindre, og sånn. Ja, da er det viktig hva jeg dytter ut av munnen min. Ja, så det er veldig, veldig, veldig viktig hva du. Ja, men det som kommer ut er jo, for han er nyfrest, ikke sant? Så det kommer jo litt hettig og brettig. Ja. Ja, men jeg må jo passe på hva jeg putter i meg da, sier han. Men du, det var skjønt det, vet du. Jeg må passe på hva jeg fyller meg med, sånn. Ja, så er fordi at det som hjertet er fullt av, det taler munnen. Ja. Og da kan du jo lure litt når du hører folk snakke. Men han hadde skjønt det, for han var helt nyfrelst. Han hadde ikke skjønt at det ikke er noe man skal skjønne. Vet du... Når du begynner å forstå hvilket mandat han har gitt deg, altså han sier, i mitt navn skal dere, jeg gir dere tillatelse til å komme som om det er jeg som kommer. Jeg gir dere tillatelsen til å komme i mitt navn og representere meg. Og når vi kommer da, så tror folk at det er Jesus. Det er et ansvar å være i hans navn. Å være plassert i Kristus, så er det et ansvar. Det står noe om at vi skylder å elske hverandre. Slik som Kristus har elsket oss. Ja, det er ikke enkelt. Men han har ikke lovet oss det heller. Men fordi at vi kommer i Jesu navn, i det øyeblikket jeg sitter og prater med noen, så sitter jeg faktisk og representerer himmelen. Og da kan ikke jeg si det som for eksempel at ja, nei, men jeg er jo bare et menneske. Ja, vi er underveis. Men det står noe om etter tiden, så skulle dere vært lærere. Etter tiden skulle dere begynne å være et eksempel til etterfølgelse, som igjen skaper nye. Og når du er et godt eksempel på å vandre i Kristus, i hans kjærlighet, i hans ånd, i hans ild, i hans autoritet, så vil folk følge etter, og så vil de også gå i de samme fotsporene, og så vil de lære, og til slutt så går de på egen hånd. Du skal ikke knytte mennesker til deg, men du skal lære dem. Du skal ikke knytte mennesker til deg. Aldri. Aldri, aldri. Og det er veldig vanskelig når du, hvis på en måte du har, hvis du når mange mennesker, så det er sånn som jeg pleier å si, jeg har 2 hofter og 1 rygg. Det er det jeg har. Og i det øyeblikket jeg ser du kan gå selv, så slipper jeg deg til Jesus, sier han må bare ta ansvar for deg. Og så er jeg der i periferien og så videre, sånn, men nå må du gå selv. Og det er en hard prosess. Det er en vond prosess. Men det har noe med det at du må gjøre plass til de nye. Du må gjøre plass til å bære nye. Og det er sånn som for eksempel han som jeg snakket om nå, han er i ferd med å begynne å gå selv. Og det er greit, ok, nå sier jeg, ok, Jesus, skal vi en tur på pub igjen? Skal vi en tur? For nå vil jeg, jeg vil ha flere. Til å lære opp, til å få vist hvordan Jesus egentlig er. Og det er jo, altså det er jo ikke bare fordi at jeg er den jeg er, det er jo alle. Vi har jo alle fått disse instruksene. Alle har jo fått det her. I hans navn. Han har gitt oss adgang like inn i helligdommen. Vi får lov å gå rett inn for tronen. Rett inn. Vi er et hellig presteskap. Det står faktisk at vi er kongelige. Hvorfor er vi det? Fordi vi er så flinke? Nei, fordi vi er i Kristus. Fordi vi er i ham. Vi er dekket av hans blod. Når Faderen ser på oss, så ser han
Jesu Kristi blod, som har sonet all verdens synd. Når han ser på oss, så ser han det, og så ser han det fullbrakte verket som Jesus har gjort. Og vi skal ikke trekke noe fra, og vi skal ikke legge noe til. Men vi går i det at Jesus, han sa, det er fullbrakt. Han oppfylte loven, han oppfylte budene for i seg selv å skape et nytt menneske. En ny skapning i Kristus Jesus. En ny skapning, den er, har aldri eksistert før. Jeg vet, det er enkelte mennesker, vet du, de sier at ja, nei, du skjønner at jeg er jøde og alt mulig sånn. Og, nei, vi har blitt jøder da, selvfølgelig har vi blitt da, når vi har blitt poda inn på tre, så er vi jøder. Nei, jeg beklager hvis du tror det. Står ikke det i Bibelen? Det står faktisk i seg selv å skape et nytt menneske. Noe som ikke har eksistert før. En ny skapning er per definisjon noe som aldri før har eksistert. Og det står at i ham så er det hverken jøde eller greker, mann eller kvinne. Det er ikke noen forskjell. For i ham, for vi er i navnet. Vi er i Kristus. I ham er det ingen skillevegger, det er ikke noen delinger, det er ingenting. Vi er ett i Kristus Jesus. Og da kan du få lov å komme så mye du vil og si at ja, nei, men du skjønner at jeg er ditt og jeg er datt. Det hjelper ingen. I Kristus så er du kun han. Og du får ikke noe ære. Men du kan få lov å gi all ære til ham, så kan du være hans medarbeider. Så når du legger deg om kvelden, så kan du si at Jesus, i dag hadde vi en bra dag. Du og jeg. Du og jeg, Alfred. Ikke det Emil sier, du og jeg. Ikke sant? For vi får lov å gjøre det sammen med ham. Vi er hans medarbeidere. Han kaller oss ikke for tjenere. Han kaller oss for venner. Vi er familie. Vi er nye skapninger. Alt det gamle er borte. Alt. Du kan ikke begynne å vri på det og si at det er ikke originalteksten. Alt. Hvis du går til originalskriften og sjekker grunnteksten på gresk om ordet alt, så skal du finne at det står noe så utrolig vakkert som at det står alt. Alt har blitt nytt. Alt det gamle er borte. Fordi at den nye skapningen, den er født av Gud. Og Gud gjør ikke noe halvveis og delvis. Den nye skapningen er født av Gud. Og den er den du er. Det er sannheten om hvem du egentlig er. Når du har tatt imot Jesus Kristus som mester og Herre, så er han Herre, og du er en helt ny skapning i Kristus Jesus. Du er en nyfødt baby når du er helt ny, og så vokser du i nåde og kjennskap til han som er hodet. Du vokser i kjennskap til Kristus og kraften av hans oppstandelse. Du lærer deg å forstå, sånn som dette var i Efeserbrevet, at du begynner å fatte og begripe hva lengde og høyde og bredde og dybde det er i ham. Og ingenting kan rive deg ut av hans hånd. Ingenting kan rive deg ut av hans hånd, sier skriften. Og det er den vi skal holde oss til. Du er i Kristus. Og den onde kan ikke nå deg fram og gjennom både Faderen og Sønnen. For du er skjult i Kristus, i Gud. Han kan ikke nå deg. Han har ikke mer makt enn du gir ham. Djevelen er en skapt greie. Han er skapt. Han har ikke noe makt. Han har ikke mer makt enn du gir ham. Han kommer og sier at nei, vet du hva, at nå ba du så dårlig. Det der var en bønn. Jeg var jo egentlig ganske elendig. Du sa jo dette helt feil. Og så tenker du, ja, du har jo egentlig rett da. Det var jo en elendig bønn. Og så blir du enig med han. Og i det øyeblikket du er enig med han, så har du med en gang gått inn i en sånn avtale med han, at han får lov å få innpass i tankelivet ditt. Du kan heller bare si, ja, ja, ok da, så var det en dårlig bønn, men vet du, Jesus hører likevel den. I det øyeblikket han kommer og sier at, vet du, han må ikke tro at du er noen ting. Hvem er du? Janteloven kommer der, ikke sant? Den kommer jo rett ifra avgrunnen.
Og så sier du, ja, nei, jeg jo ingenting. Det står jo det i Bibelen, så står det jo det at jeg altså, i meg selv jeg ingenting, og han alt. Og, ja, jo, du har rett, jeg jo ingenting. Jeg jo bare et stakkars, fattig, liten tursling. At jeg jo ingenting, og ikke meg, men han, og ikke meg, men han. Jo, men vet du hva? Du så verdifull at Jesus valgte å dø for deg. Så verdifull du. Du ikke bare støv. Det står i Gamle Testamentet, ikke sant, at det kommer i hu at vi bare støv. Ja da, ja da, ja da, ja da. Men du skjønner at det et kors imellom her. Ja. Gud anser deg som så utrolig, utrolig vakker og sterk og verdifull. Begynn å lese hva han tenker om deg. Hans tanker om deg. Du det mest briljante han noensinne har skapt. Morgen, vet du ligger der og sover og slapper helt av, så bare venter han. Skal du ikke våkne snart? Skal du ikke våkne snart? Jeg har lyst til å være sammen med deg. Og det å spørre Jesus hver eneste morgen, ok, hva har du lyst til å gjøre i dag? Har du prøvd det? Skumle greier. Skumle greier. Men det som så herlig, at du får lov til å bare være inni her. I ham. Så det ikke du, men det han. Og så lar du deg føre, og så lar du deg lede, og så lar du han få lov til å produsere det som han vil, for da får han all ære. Og Gud sier, jeg deler ikke æra mi med noen menneske. Vi vil gjerne ha litt. Men han skal ha all ære. Og jeg tenker, vi ber. Og vi setter liksom på en måte sånn, når vi ber da, så vi passer på, ja, vi må passe på å si, i Jesu navn. Og så ber vi igjen, og så, ja, og så var det, i Jesu navn, ja. Og så putter vi liksom, ja, i Jesu navn. Som en sånn der greie som vi liksom på en måte putter på bånd. Men du skjønner at når du kommer i Jesu navn. Når du ber, så ber du i Jesu navn, for du i ham. Når du står innenfor Faderen i forbønn, så står du ikledd den rettferdighetsdrakten som Jesus har gitt og kjøpt til deg. Når du renset i Jesu Kristi blod, så har du fått rettferdighetens kappe. Du ren og rettferdig og himmelen verdig. Du står innenfor Faderen som om all synd borte. Hoi, det der litt for vanskelig å fatte. Men det det Bibelen sier. Du står innenfor Faderen, og når du da ber, så ber du i den kledningen som Kristus har ikledd deg. Rettferdighetens kledning. Du ber i kraft av det han har gitt deg, av det mandatet han har gitt deg, og du står innenfor Faderen, så står du i forbønn, og da ser Gud, han ser på deg. Og så sjekker han, dette en bønn etter min vilje? Ja. Vær så god. Vær så god, vær så god. Jeg tror vi nødt til å endre bønnelivet vårt litt i landet. Jeg beklager. Vi må begynne å be sånn som Jesus ba. Sånn som de første disiplene ba. Hvordan ba de? Å Gud, nå ser du tante ditt og datt, og hun har vært så flink og sydd stoler og alltid hjelpet naboen med passe barn. Så nå må du være så hellig og grei at du hjelper henne. Jeg ser mange, og de stryker folk opp og ned og frem og tilbake. Åh, Gud, åh, Gud, åh, Gud. Men det var ikke sånn Jesus ba. Jeg beklager. Han vårt forbilde. Hvordan ba Jesus? Han ba ikke det helt tatt. Han befalte. Han befalte. Han ga en ordre. Han sa, reis deg. Ta din seng og gå. Vær helbredet. Lazarus kom ut. Lazarus hadde jo ikke tro engang. Hvordan kunne det skje at det var et mirakel? Han hadde jo ikke tro engang. Han var jo død. Han ga en ordre. Han ga en ordre. Og når du ber for mennesker, så skal du gi en ordre. Men når du i lønnkammeret ditt, privat med Herren, så ber du lønnkammerbønnen. Og det en helt annen type som Jesus han ba sin ypperste prestlige bønn, ikke sant? Og disse tingene. Men når du skal gå i hans navn,
og gjøre de tingene han har bedt deg om, til å helbrede syke, kaste ut demoner, reise opp døde, alle disse tingene, da befaler du, fordi du i ham. I ham. Jeg gjorde dette på TV-en her for litt siden. Det er jo det, jeg havnet jo på Visjon Norge, for jeg skulle gjøre en tjeneste. Og jeg gjorde det, og så sa jeg, ja, og så ber du for syke. Jeg tenkte, ja, jeg gjør som jeg pleier, jeg tenkte jeg. Og jeg befalte, og så kom det kunnskapsord, jeg bare befalte rett ut, bare bam. Og tenkte, kjære Gud, hva gjorde jeg nå da? Ja, ja, det har jeg gjort, det har gjort, og spist, det har spist. Og jeg fikk jo da, ikke sant, og da kom jo da responsen. Solfred, du kan ikke gå rundt og befale at sykdommer skal dø og bli borte og alt, hvis det kan du ikke gjøre. Jeg tenkte, nei, jeg kan ikke det, nei, nei. Ja, men det virker. Jeg fikk meldinger etterpå fra mennesker som hadde vært plaga i ikke bare måneder, men år. Som hadde tatt imot ordet, og som hadde bare tatt imot, det kan man si, de hadde ikke der og da, men dagen etter så hadde de vært ute og gått og bare, nei, men i all verden, jeg har jo ikke vondt mer. Folk rapporterer etterpå at når jeg ga den ordren, så lydde kroppen fordi jeg ga den i troen på Jesu navn. Du må vite hvem du er. Du må våge å ikke tenke, ja, nei, men altså, nei, jeg skal være ydmyk. Du skal være ydmyk nok til å bøye deg under hva skriften sier. Skriften sier at jeg har gitt dere makt. Jeg har gitt dere makt til å trå på slanger og skorpioner. Jeg har gitt dere makt til å kaste ut demoner, til å kaste ut sykdommer. Jeg har gitt dere makt. Så i mitt navn, i meg, gå ut og gjør det da. Han sa ikke gå og be for folk. Han sa gå og kaste ut. Det er det han sa. Men så har du som jeg sier lønnkammerbønn. Jeg skal ikke ta fra deg den. Jeg skal være snill jente. Jeg skal ikke ta fra deg den. Denne lange om tante ditt og datt. Den kan du få lov å beholde. Den har jeg jo. Når jeg privat med Gud. Og jeg snakker med min far i himmelen. Når jeg snakker med Jesus. Så øser jeg ut hjertet mitt. Og så snakker jeg med han om alle ting som... Ansikt til ansikt. Jeg legger ikke på noen rare himmelske floksler av forskjellige ting og tang. Jeg putter ikke inn noen rare greier. Jeg bruker ikke en haug med bibelvers. Noen ganger for å hjelpe meg så kan det hende at jeg leser en bibelsk bønn. Men når jeg er sammen med min far, så ber jeg. Og sier jeg, far, jeg husker Ingvild på 6 år som ikke klarer å spise mat. Jeg bare minner deg på at du har sagt at når jeg ber, så skal du svare. Far, du husker under Elisabeth, som så plaga, som har vært det og det, ikke sant? Og jeg tenker, kjære Gud, jeg bare minner deg på at du, jeg takker deg for at du har hørt min bønn. Jeg takker deg, og jeg forventer at din kraft skal virke. Jeg venter på bønnesvar. Og jeg snakker, om dagen, men jeg sier, far, nå vet du, ikke sant, at jeg trenger mer åpenbaring. Jeg trenger mer hjelp. Jesus, hjelp meg til å være en god mamma. Jesus, hjelp meg til å ha visdom, til å føre veien videre, for å være et godt eksempel for mine barn i måten jeg går med deg på. Altså disse bønnene som jeg ber sammen med min far, hvor jeg utøser hjertet mitt, hvor jeg kjenner at den hellige ånd bare kommer, og så minner han meg på ting som jeg kanskje legger av ting. Den type bønn, den så ekstremt viktig, for jobben gjøres i lønnkammeret. Og når du går ut, så befaler du. Så går du tilbake i lønnkammeret, og så får du instrukser fra din far. Gjorde ikke Jesus det? Han var i bønn hele natta på fjellet. Han var i sitt lønnkammer. Og så gikk han ut og befalte. Vi er i Kristus. Vi er i Kristus, Jesus. Vi er i den salvede. Du har salvelse. Du har alt med ham, og i ham, og gjennom ham, og på alle måter. Og det er på tide at vi begynner å reise opp som Guds menighet, og bevege oss i ham. Gjøre det han ville gjort. Gjøre det han tenker. Følge hans hjerte i forhold til hvordan vi behandler hverandre. Og de menneskene som enda ikke kjenner ham.
For når du kommer, så skal det være som om han kommer selv. Fordi sannheten er at du er i ham. Jeg kan ikke påstå at jeg lever 100% i akkurat den, men jeg kjenner at jeg strekker meg ut. Jeg glemmer meg bort innimellom. Jeg ser jo dette her med at det er liksom, altså jeg fatter jo ikke egentlig 100%, men jeg ser at Bibelen er sann. Og jeg kan ikke trekke Bibelen ned på mitt erfaringsgrunnlag. Men jeg må samarbeide med ham. Og si, ok, nå ser jeg at denne gangen så virket det ikke. Så går jeg inn i lønnekammeret, og snakker jeg med Jesus. Vis meg, forklar meg, lær meg. Og så venter jeg. Og da venter jeg. Om jeg så må vente i dagesvis, i ukesvis, jeg venter på å få svar ifra ham. Og når jeg får svaret av ham, da vet jeg at jeg vet, at jeg vet, at jeg vet. Og da går jeg ut, og så befaler jeg. Så med den største selvfølgelighet, så befaler jeg sykdom å forsvinne. Og med den største selvfølgelighet, så forsvinner de i ganske mange av tilfellene. Og jeg vet ikke hvorfor noen ganger det ikke skjer, men det er ikke mitt problem. Da må jeg gå inn i lønnkammeret. Og jeg skal ikke gå inn i lønnkammeret og skrive bøker om hvorfor ting ikke virker. Jeg skal gå inn i lønnkammeret og søke hans ansikt. Og si, ok, hva er det som må justeres her? Hvorfor? Hva er det? Vis meg, far. Lær meg. Helligånd, kom, for du er læremesteren. Du skal lære meg alle ting. Du skal vise meg alle ting. Husk at når du går ut herifra, du er i ham. Du er i Kristus. Når du går, så er du i Kristus. Og begynner å bevege deg med den autoriteten som han har gitt deg. I mitt navn. Det er alt han representerer er navnet. I Jesu navn. Og det er som om du skulle hatt milliarder på bankkontoen, du må bare lære deg å ta det ut. For du kommer i hans navn. Du har passordet, du har koden, du har VIPs-nummeret. Jeg vet ikke hva du har. Men du tar ut i navnet Jesus. Og du ser det at uansett hvor du leser i Bibelen, spesielt Nytestamentet, så ser du ingenting skjedde i noe annet navn. Det skjedde ikke i Paulus' navn, eller Peters navn, eller i noen av de andre flotte, store gutta. Det skjedde kun i Jesu navn. Petrene sa jo det her at gull og sølv har jeg ikke, men det har vi av det. Sånt? Ikke det vi leste? I Jesu Kristi navn, reis deg. Ved hans navn kom det styrke i føttene. Ved hans navn. Og vi er i, altså det jeg har i deg. Jeg har det jeg har, fordi Jesus er her inne. Jeg er i han, og han er i meg. Derfor går vi. Det du setter foten på, det gir jeg deg, ikke sant? Alle disse tingene i Bibelen sammenfattes i én ting, i navnet Jesus. Finnes ikke noe annet navn du kan bli frelst ved. Finnes ikke noe annet navn du kan komme inn til Faderens trone. Det finnes ikke noe annet navn under himmelen, under jorden. Ikke noe sted. Ikke noe annet enn navnet Jesus. Han er veien, han er sannheten, han er livet, han er døra. Han er absolutt, absolutt alt. Og vi kommer ikke utenom ham på noe som helst vis. Men når du går, ikke bare putt den her lille formelen i Jesu navn, bare for å få godkjenningsstempelet. Vit at du er i ham, i Jesu navn. Bruk masse tid i lønnkammeret, så du vet hvordan du skal be på bibelsk vis. Når du skal be for syke, og be for folk som sliter for ting, da gir du en ordre. Fordi du har allerede vært hos Faderen og fått instrukser. Amen. For et privilegium vi har.
Tenk, for et privilegium at han har valgt å flytte inn i oss, og sagt at vi får lov å være i ham. At vi får lov, tenk, altså for et enormt privilegium at himmelen og jorden skaper. Har valgt å fylle oss med seg selv. Og sagt, gå så sterk som du er. Gå så sterk som du er. Jeg synes det er skremmende, fascinerende, men utrolig vidunderlig å vite at han har sagt, jeg skal aldri slippe deg. Aldri er aldri. Jeg skal aldri forlate deg. Aldri. Han holder deg. Han holder deg oppe uansett. Fordi han holder det han har lovet. I sin kjærlighet så valgte han å putte alle oss inn i seg selv. Fordi vi ikke fikk det til. Han er god. Han er så god. Og dette budskapet får vi lov å bringe ut. Det er ikke religion i det hele tatt. Det er en hvile i ham. Hvil i Kristus. Arbeid for å komme inn i den hvilen. Og når du hviler der, så blir det sånn som du er i midten av stormens øye. Der er det alltid stille. Uansett, da har du en hvile som gjør at du kan sove på pute i båten når det stormer. Når du kan sove gjennom en hvilke som helst storm, da har du hvilen. For da vet du hvem du er, og hvem som bor i deg, og hvem du har som omslutter deg. Da har du en hvile. Da blir du ikke, får du ikke hysterisk anfall hver gang noe går i stykker. For da bare hviler du. Så løfter du handen din til Herren. Sier du, du strider for meg. Jeg er stille, og du strider for meg. Mm. Kan vi be sammen? Himmelske Far, jeg bare takker deg for det privilegiumen det er å få lov å tilhøre deg. Jeg ber om at den hellige ånd skal åpenbare enda sterkere for oss alle sammen hva det innebærer å komme i ditt navn. Å leve i ditt navn, å bevege oss i ditt navn, å være i Kristus. Jeg ber Hellige Ånd om at du virkelig skal åpenbare det enda sterkere for oss, sånn at vi våger å gå i din kraft og ikke vår egen. Jeg ber om at kjærligheten skal slå ut all menneskefrykt. Jeg ber om at vi skal få lov å få vissheten om at du har fylt oss til randen med deg selv. Du som fyller alt i alle. Fyll oss til hele Guds fylde. Åpenbaringen sånn til kunnskap. Himmelske Far, jeg ber om at vi igjen skal løfte opp sannheten om autoriteten som du har gitt oss. For at du skal ha ære. Du er kongenes konge. Du er kongen. Og faktisk så er vi kongene som du er konge over. Det finnes bare én konge, men vi får lov å regjere med deg. Vi får lov å herske og regjere med deg, sier Bibelen. Selv om vi ikke liker det, så står det der. Og jeg takker deg, Herre, at du har gitt oss mandat til å gjenopprette riket her på jorda. Til å utbrede ditt rike. Og utføre de tingene som du gjorde. Og de tingene som du faktisk fortsatt gjør gjennom oss. Takk, Herre, at jeg må bare be Jesus om at du skal slå på lyset sånn at mynten detter ned, eller jeg ber om at vi skal skjønne det, Herre. Det er så ubegriplig, fordi at det er noe som du, det er så langt utover vår fatteevne. Vi forstår det ikke hvis ikke du åpenbarer det for oss. Hellige Ånd, jeg er så avhengig av at du lærer oss. At du lar disse ordene bare bli til liv. Ikke bare ord, men at det er til liv. La ordet bli kjød og bli levende og gå midt i livet vårt, Herre. La det ikke bare være bokstaver, men la det være en sannhet som gjør at vi går gjennom hva som helst.
Slå ut alt av menneskefrykt og alt av stolthet og alt av egne meninger og oppfatninger. Og bare overta Jesus. Det er ikke noe annet råd for oss enn at du overtar. Gud, vi gir deg makt. Jeg ber om at vi skal være så ydmyke at vi bøyer oss under skriftens autoritet. At vi begynner å tale om oss selv sånn som du gjør. Takk, Jesus. Lær oss å be. Lær oss å be. Og lær oss å gå. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jesus, jeg takker deg. Det er nok spirekraft i ditt ord til å reise opp hvem som helst. Takk at du har forseglet det med hver blodstråpe. Og takk at en eneste dråpe av ditt blod er nok til å sette hvem som helst i frihet. Takk, Jesus, at du på korset lot deg revne sånn at døra var åpen. Takk at på korset så blir vi plassert i deg. Og takk at vi var med der. Takk at vi var til stede. At vi ble korsfestet med deg. Også med alle våre sykdommer, alle våre plager, all vår synd, all vår skam. Takk, Herre, at vi ble korsfestet med deg. Fordi du allerede hadde planlagt at vi skulle være i deg. Og takk, Herre, at vi døde med deg. Og takk at vi sto opp igjen med deg. Fordi vi er i deg. Så alt du har gjort er vårt. Du sier alt mitt er ditt. Takk, Jesus. Jesu navn. Halleluja. Har Gud forandret seg? Nei. Er Gud fortsatt god? Ja. Halleluja. Det er alvorlige greier, men du verden kan bli alvorlig glad da. For noen gode nyheter. Jeg vet ikke. Vi har jo så gode nyheter. Altså, vi kan jo bare springe ut og smile og være kjempeglad. Vi har så gode nyheter. Vi har jo det. Det er jo bare helt... Altså, vi går jo så gravalvorlig hele tiden. Ja, vi har lov til det da. Men vet du, jeg tror ikke Jesus var så alvorlig, ja. Han var salvet med gledens olje framfor sine brødre. Jeg tror han gliset godt, ja. Jeg tror han har humor, og jeg tror han elsker. Jeg tror han var så morsom å være sammen med, at ingen kjeda seg et sekund i nærheten av han. Ikke det helt tatt. Folk bare elsket å være sammen med ham, for han løftet mennesker, og jeg tror han lo masse. Han hadde masse unger rundt seg og alt mulig. De gidder ikke å være sammen med sånne gretne gamle damer. Gleden i Herren er vår styrke. Det er vår styrke. Så du har lov til å gå ut herfra med et stort smil. Tenk deg, hvis folk hadde stått på utsiden her og sett de folka som kommer ikke ramlende da, gående ut av dette lokalet, alle med et kjempestort smil. For vi har seier. Han har seiret. Vi har de beste nyhetene, vi har det beste budskapet. Han er bare god, han er så god at det er på tide å fortelle ansiktet ditt akkurat det samme, sånn at du kan smile til verden. Fordi Jesus smiler til verden og sier, kom,
Kom. Jeg har gjort det ferdig. Kom. Kom til måltid. Herren smaker. Nei, smaker. Herren kaller. Smak og se. Ja, det er det vi bare synger til nadvær, men det er sånn det er, altså. Ja da, skal ikke ta den nå. Vi begynner å synge med en gang, vet du. Ja. Er du glad? Ja. Er du fornøyd? Ja. Ja, du har all grunn til det. Jeg tenker, jeg gidder ikke å piske opp stemningen så du kan komme løpende til forbønn og alt det greiene der. Altså, kan si, hvis Jesus vil at du skal til forbønn, så pleier han å fortelle meg det. Men du vet, vi gjerne forbønn. Jeg synes det er helt, jeg elsker forbønn, fordi at Guds folk er her for å velsigne hverandre, be for hverandre, løfte hverandre. Og jeg elsker, vet du, flere av dere sitter ute der og drikker kaffe. Her er jeg og koser meg, vet du. Det er jeg som koser meg her inne, for her er det forbønn. Ja, dere koser deg, men det er veldig ordentlig å være der ute. Noen ganger så synes jeg dere går alt for tidlig hjem. Dere kunne vente på meg. Ta litt tid da, sånn 1-2 om natta, men det gjør ingenting. Ja. Hvis du skal få muligheten til forbønn hvis du vil ha det. Uansett hva det er for noe, så skal du få muligheten til forbønn. Men jeg har ikke lyst til å hause opp en sånn greie, liksom, å Gud, liksom, jeg vil bare at du skal ha med deg den der, at du går ut herfra med et kjempesmil og tenker, jeg er i Kristus, jeg er i mugga, altså, jeg hviler i Kristus, han har gjort alt ferdig, så jeg kan bare vasse inn i ferdelagte gjerninger, fordi at han ordner alt, alt ordner seg, sier vi nedover, alt ordner seg, hvorfor? Fordi Jesus har allerede gjort det ferdig. Så kan vi få lov å bare bevege oss inn i det. All sykdom er allerede tatt det. Vi må bare fortelle det til folk. Sant? Ja, og fortelle det til kroppen da. Det var det også. Nei, nå begynner jeg igjen, vet du. Jesu navn, finnes det en møteleder her? Som kan redde meg. Få noe vekk denne gale predikanten. Nei, men hva skal vi gjøre nå? Er du glad? Vi kan feire, og så hvis du har lyst på forbønn, så skal vi bare flytte alt rotet vårt, så kan du få lov å komme, du kan få lov å sitte. Vi skal ikke slå deg ned på noe som heter, du kan få lov å stå hvis du vil selvfølgelig. Men hvis du vil ha forbønn, så åpner vi opp for det. Ellers så er det frihet, det er kokt kaffe, det er det ikke det? Jo, en eller annen kokt kaffe. Ja. Og det er liksom, så gå ut, ta en kopp kaffe, kom inn igjen, eller bare, vær fri! Men fry deg! Ja!